I oppgave 8.1d så har vi gitt en brøkk av to funksjoner, x i a-en pluss y i a-en, og så 2x pluss 3y minus 1 i nevner. Så oppgave d, så har vi at f av x y er lik x i a-en pluss y i a-en dele på 2x minus pluss 3y minus 1, sånn. Og vi husker jo det, at for å derivere sånne uttrykk, så må vi bruke divisjonsregelen for en brøkk. Og da kaller vi den for u, og den for v. Så vet vi det, at vi har da en formel, sant? Som vi bør huske, men hvis vi ikke husker den, slå den opp, da vet vi at del f, del x, er da lik. Og nå det med x-variabelen, så skriver vi da u x derivert gange v minus u v x derivert, x-en for å si at vi deriverer med hensyn på x, og så har vi v i annen, sånn. Så dette er formelen. Derivere denne med hensyn på x, det blir 2x, og så blir det 0, så det blir 2x. Så skal vi gange med v. 2x pluss 3y minus 1, sånn. Minus u, som er da x i annen pluss y i annen. Så skal vi derivere den der med hensyn på x, da blir det 2 pluss 0 minus 0. Så det blir gange 2. Sånn. Og så skal vi da dele med v i annen. Så vi skriver bare v i annen her, foreløpig. Og så setter jeg inn for v helt til slutt. Bare for å spare litt plass. Hva får vi? 2x gange 2x er 4x i annen. 2x pluss 3y er 6xy. 2x ganger minus 1 er minus 2x. Minus 2x i annen. Minus 2y i annen. Sånn. Og så med hensyn på v i annen. Deler på v i annen. Her ser vi at det eneste vi kan forenkle her er 2x i annen mot 4x i annen. Så det blir 2x i annen da. 2x i annen minus 2y i annen pluss 6xy minus 2x. Dele på v i annen, men v i annen kan vi nå sette inn. Det er 2x pluss 3y minus 1 i annen. Denne kan helt sikkert ikke forenkles. Så dette er da svaret på, for den deriverte med hensyn på x. Tilsvarende med hensyn på y. Da må vi derivere u med hensyn på y gange med v minus u gange v med hensyn på y derivere. Og så fremdeles v i annen. Derivert med hensyn på y, det er 2y. Og så setter jeg inn for v, det blir 2x pluss 3y minus 1, sånn. Minus. Innenfor u, det er x i annen pluss y i annen. Deriverende her med hensyn på y, det blir 0, det blir 3 og det blir 0. Så det blir gange 3, sånn. Det er på v i annen. Hva får vi da? 2y ganger 2x, det blir 4xy. 2y ganger 3y er 6y i annen. Minus 2y. Minus 3x i annen. Minus 3y i annen. Sånn der. Fremdeles v i annen. Eneste forenkling vi kan gjøre her er 6y i annen minus 3y i annen, det blir 3y i annen. Så da får vi første x minus 3x i annen
pluss 3y pluss 4xy minus 2y. Sånn, og så skal vi ta v i annen. Det blir da som før, 2x pluss 3y minus 1 i annen, sånn. Så det er da svaret på det. Nå skal vi da sette inn i punktet 1,1. Hva får vi? I punktet 1,1 er det da lik. Sett inn for 1 her. Alt som har med x her da, blir jo bare 1. Så da får vi, se på den der, 2 ganger 1 i annen, det er 2. Minus 2 ganger 1 i annen, det er også 2. Pluss 6 ganger 1 ganger 1, det er 6. Minus 2 ganger 1, som er minus 2. Dele. Her må vi være litt forsiktige. Så det blir 2 ganger 1, som er 2, pluss 3 ganger 1, som er 3, minus 1, oppe i annen. Hva får vi? Minus 2 går mot minus 2, det blir 6 minus 2, det er 4. Dele på 2 pluss 3 er 5, minus 1 er 4 i annen. Det da blir 1 fjerdedel. Så i x retningen så stiger det med 1 fjerdedel. Så et steg opp, bort går 1 fjerdedel opp, så det er ganske flott der. Del f, del y i punktet 1,1 er hva for noe? Da setter vi inn, det blir minus 3 pluss 3. Her skal det stå i annen. 4xy, det er pluss 4, minus 2y er minus 2. Samme her, 2 pluss 3 minus 1 opphøyd i annen. Hva får vi? Minus 3 pluss 3 går mot hverandre, det blir 2. 4 i annen, som er 1 åttendel. Så i y-retning så er det enda flatere, det er faktisk dobbelt så flatt. Så det var da svaret på oppgave 81D.